Når flagget klikkes, så skal alle figurer skjules. Så ingen av de her tingene skal vises frem. Så jeg legger inn her da, slangen. Når flagget klikkes, så skal jo slangen skjules. Alt som tegnet av slangen, det prikkene og stemplene, det skal viske skal vi gjøre det samme når flagg klikkes. Så den skjules. Og alle avtrykkene til stemplet skal tas bort og trykker de på slett. På eplet så trenger du kun der ser du at det ble en feil. Fordi det vi ser fremst på slangen nå, det er jo ikke hodet. Det er jo kroppen. Det var ikke sånn det skulle være. Og når ikke hodet er der, så virker ikke spillet. Så vi må gå tilbake til slangen her. Og så må vi trykke på vis. Det eneste vi ser nå, det er jo kroppen til slangen. La oss se om det går. Trykk på flagget, så blir alt borte. Trykk på mellomrom, så kommer den frem. Og da vil det virke sånn. Trykk du på tegn i figur. Så tar vi nå og forminsker her. Og så velger vi økt opp. Så skal vi skrive noe her. Mellomrom for å starte. Ja, og virker ikke det her. Så start med mellomrom startspill. Så kan du gjøre noe med tekst. Det er å velge en annen skrifttype. Jeg liker ikke den her. Jeg vet ikke hva den er så bra som glor. Som er mer som tegneserie. Skrift. Det går an å endre størrelse, men det går trekk. Tekstene kan ha forskjellig farge. Fiolett var kanskje ikke så bra. En grå farge. Sånn der. Mer sånn lys. Vi sier at det er sånn. De her kan du jo flytte på, sånn at du får dem omtrent midt på skjermen. Men det her, den figuren der, skal bruke hele figuren. Jeg kan se at den er til start. Den skal ikke vises. Den skal vises først når du trykker på. På flagget. Sånn, så når flagget klikkes, skal den vises. Send peace.
mellomrom klikkes, den trykkes og skal den skjules. Screech kommer, så er spillet slutt, og da skal vi vise avslutningsskjermen. Vi kan jo lage en ny figur. Mellomrom for et nytt spill. Så den der kan vi kalle slutt. Den skal jo heller ikke vises, den skal jo vises når spillet slutt. Da må vi sende en melding. Thank you.
sånn renner en litt lang video. Kanskje det er noe. Vi får se.